På vei hjem fra fest ble studenten Sigrid Heggheim voldtatt og drept. Et år senere ble en annen Trondheim-studine myrdet på nesten samme vis. Senere på dagen tok saken en meget overraskende vending. Fritz Moen, som bodde på... Selv med alibi ble Fritz Moen dømt. Han hadde drept henne, men... Da var han allerede dømt for drapet på en annen kvinnelig student. Da jeg fikk se dokumentene mer enn 20 år etterpå, og få se hva jeg ikke fikk vite av politiet den gangen, så er det for jævlig. I dag feires Fritz Moen. Erstatningssummen kan bli stor, men fremdeles er Moen dømt for ett drap. De mener altså at Fritz ikke har gjort det ene, men har gjort det andre. Det er faktisk Høyesterett nå er enige om. Vil du at Torunn-saken også skal bli begjært gjennomtatt? Ja, det gjør jeg. Ja, hei, Frode. Det er Torunn. Ja, hei, Torunn. Resten blir vilde spekulasjoner. La noe i forhold til fakta. Hvor ble like funnet, og hvor så like ut? Legger du ned på magen. Sånn. Hei, bra! Omtrent der møter Guru Øyen et forlovet par. Disse vitnene fikk den dømmende rett ikke høre noe om. Man fant annenmanns sæd i liket. Jeg forstår ikke at det ikke skaper den fornuftige, forstandige tvil. Så syklet mannen opp på siden av henne og sa på rektor trønderdialekt. For jeg pul det, står det. Fritz Moen kan ikke si det der. Ja, men du tror vel ikke at politiet produserer falske bevis og legger det i en straffesak? Det var ikke et objektivt bevisbilde som ble presentert for retten. Det betyr at det finnes en gjerningsperson der ute et eller annet sted. Hvis han ikke er død. Disse andre, ja, den vet jo ingenting om. Jeg husker at jeg våkner med smerter. Hvor hadde du vært? Smerter nedtil. Hvor mange ganger kan han ha forgrept seg på det? Flere. Ikke du holdt kjeften ut at han drept deg. Jeg drept før. Du vet hun hjelper. Vi vil ha den rette mann dømt. Får vi medhold her, så står vi overfor den verste katastrofen i norsk rettshistorie, etter min oppfatning.